Vegard, din første Rosenborg-Molde-match, hvordan var du på her? Nei, det var helt sinnssykt å begynne med den starten her. Man får gåsut på her, man kikker rundt seg, og det var svart og hvitt, og det trøkk, og det vi spiller bra fotball og skårer to herlige mål, og da det det fotball handler om, å få de følelsene der, og så det litt synd at vi slipper inn to, ellers hadde det blitt stygt ut på her, men alt i alt fullt fortjent, og selvfølgelig gøy å slå Molde, og man merker det noe ekstra, og det var gøy å komme hit i dag og bare kjenne på den følelsen og snakke med gutta, og nei, det var gøy. Og så en silke-assist, skal vi kalle det, på første målet. Ja, den har jeg gjennomtenkt selvfølgelig, da. Men jeg håper jeg får den assisten da, så gutta på med fantasy blir fornøyd, så håper jeg får den. Det gjør du helt sikkert, men Molde, skal vi si, kampen lå og bikka, men Molde skapte ikke all verden, bortsett fra heading i stanga her. Ja, det sant, det litt... Det som jeg sa, det synd at vi får den 2-1 på en dødball egentlig, fordi jeg føler at vi er så fryktelig gode, og vi får egentlig bare kjøre på og bare rulle over dem, og så får de en litt sånn cheap scoring, og da det alltid match på 2-1, og da begynner plutselig Molde å spille fotball, de gjør ikke det frem til, ja, før det, så da det alltid spennende når de får den i stangen, så ja. Men ja, det beste laget vant. Tre matcher på uke, 9 poeng, det kan jo ikke bli bedre. Nei, det kan ikke det, å ta med Molde, nei, brandmatchen før det her, og så har det vært 10 gode og slitsomme dager. God påskeferie, for jeg vet dere får noen få dager. Vi får noen dager, så nå blir det å legge seg i vater på sofaen og ta liv med ro.